Agoye. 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 En van me ween, en man me schenk, en man me schenk. Ribbekjøtt, pinnekjøtt, torsk og rypestek. Lufta full av snø, lufta full av snø. En liten Jesus her, en liten Jesus her. Julegran, marsipan, presanger og røde klær. God jul. Kjeft med gløgg, en kjeft med gløgg. Et julenek, et julenek. Julesalg, juletalg, frost og utelek. Drikke akevitt, drikke akevitt. Går rundt et tre, går rundt et tre. Rosenkål, nøtteskål, ro og julefred. God jul. NRKs humorkalender. En morsom video hver dag på nett og mobil.